Lenge før menneskene ga elva et navn, har vannet strømmet i Otra. Tusenvis av liter, hvert eneste sekund. Noen ganger har elva gått ekstra høy, andre ganger har elvebredden tørket inn. Elva har gitt liv, og elva har tatt liv. Elva har vært et hjem for laksen, som hvert år, i gode og dårlige tider, har kjempet seg oppover, helt til Vigelandsfossen. Ved foten av fossen har mennesker jakta på laksen, med drivgarn, not, hekk og snøre. Og i over 400 år har mennesker utnyttet kraften i fossen på Vigeland. I løpet av disse årene har hundrevis av mennesker vært knyttet til elva og fossen, med sagbruk, jernverk og aluminiumsverk, og i jakten på laksen. Dette er historien om noen av de. Historien om industrieventyret ved Vigelandsfossen er historien om oppturer og nedturer, om stagnasjon og motgang, om innovasjon og utvikling, om mennesker og skjebner. Og historien startet for 400 år siden med et dokument skrevet på dyreskinn. Dette er altså denne her kjøpekontrakten fra 1620 for Østre Nødingen på Vigeland. Det er et pergament, altså et skinnbrev, som ofte ble brukt i denne type kjøpekontrakter på den tida. Her ser vi altså seilet til selgeren av fossen. Og ved siden av seilet til selgeren så er det buemerkene til alle hans 5 sønner. Og de andre seilene dere ser her er seilene til tingmenn som bevitner salget. Og kjøperen av fossen, det var Jørgen Clausen. Han var sogneprest i Oddernes på denne tida. Vi vet ikke så veldig mye om sogneprest Jørgen Clausen, men han må ha hatt interesse for mer enn teologi. Sannsynligvis hadde han en god slump med teft for forretninger og forstod verdien av kreftene i fossen ved Vigeland. I 1620 kjøpte han altså området som ligger langs Otra, fra Kvarstein og opp mot Venneslafjorden. Juvelen i eiendommen var fossen og rettighetene til den. Det opprinnelige navnet på fossen som vi i dag kjenner som Vigelandsfossen var Nødingen. Navnet stammer sannsynligvis fra nota, fiskeredskapet som ble flittig brukt i den lakserike elva. Jørgen Clausen fikk satt opp 2 sager i fossen. Nødingsagene ble de kalt, og de var oppgangssager. Nødingsagene i Vigelandsfossen er borte for lengst, men ved Gjersjøelva i Ski kan vi se ei rekonstruert oppgangssag av samme type. Her sånn så ser vi hvordan denne rammen som gikk opp og ned, vi ser den her, vi ser sagblad her, og den gikk opp og ned, drevet med krumtapp under, og sagstokken, den ble skjøvet 2 centimeter fram ved hver gang den gikk opp og ned. Selv om Jørgen Clausen drev sagene på Vigeland, bodde han der aldri. Men etter hans død flyttet hans siste kone Kirsten fra Oddernes prestegård til Vigeland, og eiendommen ble delt mellom henne og Jørgen Clausens barn. I flere generasjoner var Vigeland bruk i familiens eie. Dette var en periode hvor det var stor etterspørsel etter norsk tømmer ute i Europa. Og store brann i London 1666, når 3/4 av London brant opp, så var det også stort behov for norsk tømmer. Og da var det også hele Sørlandet og Vestlandet eksporterte plank og tømmer over til London. Etterspørselen førte til sterk nedhogging av skogen, og etter hvert også lave priser på tømmer. Til slutt så kongen seg nødt til å gripe inn. Det var den dansk-norske Kristian V som i 1688 innførte sagbruksprivilegier, som innebar at noen utvalgte fikk enerett til å skjære tømmer til eksport.
På den tida var det totalt 6 sager på ulike steder i Vennesla. Begge sagene i Vigelandsfossen fikk fortsette, mens flere andre sager i området måtte legges ned. På tross av at de hadde konsesjon, gikk det etter hvert nedover med eiendommen. Det fortelles at åker og eng var de største av makt, og skogen var for fode aldeles nedhugget, så at for nærværende tid kan ei få så megen hjelp derav som til at holde husene ved like. 150 år etter at Jørgen Clausen kjøpte eiendommen, ble hele Vigeland med gård og sager solgt til forretningsmannen Peder Mørk. Peder Mørk kom fra en gammel og betydningsfull Kristiansandsfamilie. Det staslige huset hans stod opprinnelig i Vestre Strandgade, men i dag blir det tatt vare på her på Kristiansand museum. Peder var barn nummer 4 i en stor søskenflokk på 14, og han var faktisk også etterkommer etter Jørgen Clausen. Selv ble han trelasthandler, skipsreder og en av byens største eiendomsbesittere. Han var en driftig mann med store ambisjoner. Da Peder Mørk kjøpte Vigeland i 1776 var sagene i dårlig forfatning. Men Mørk gjorde store investeringer, og 20 år senere var sagbrugget på Vigeland med sine 9 sager det største sagbrugget på Agder og blant de største i landet. Sagbrugget ga arbeid til husmenn på Vigeland og bønder i Vennesla. Men det fortelles at Peder Mørk ofte kom i konflikt med folk han hadde i tjeneste. Mange kom i gjeld til han, og han var sta og hard på å drive inn gjelda. I 1812 skjedde den første streiken i Venneslas historie. 7 arbeidere forlot sagbruket i protest når de ikke fikk den lønnsavtalen de ønsket seg. Arbeiderne ble truet med utkastelse siden Peder Mørk eide boligene de bodde i. De streikede nådde ikke fram med sine krav, men de slapp å bli kastet ut. Men Peder Mørk var ikke bare en stamann, han var også ambisiøs, og han ville mer enn å drive sagbruk. I 1790-årene ble det funnet jernmalm på Tveit og i Birkenes, og Mørk fikk hånd om begge gruvene. Denne gruva her ved Erkleiv hadde han kalt opp etter sin kone Dorothea Margrethe. I 1792 fikk Peder Mørk kongelig privilegium på jernverksdrift og satte i gang med etableringen av Vigeland jernverk. Prosjektet fikk store ringvirkninger for området rundt. Peder Mørk trengte veier for transport av malmen, og han var opptatt av at arbeiderne hadde boliger. 30 husmannsplasser ble etablert under Vigeland i denne perioden. Etableringen krevde store investeringer, og da arbeidet var ferdig, satt Peder Mørk igjen med betydelig gjeld. Men prosjektet kunne kanskje ha endt godt likevel, hadde det ikke vært for den store kullkonflikten. Vigeland jernverk trengte store mengder kull for å drive masovnen. Men bøndene i området viste seg å være svært motvillige til å levere kull til jernverket. Etter mange runder med forhandlinger og rettssaker skrev Peder Mørk i et brev datert 3. februar 1795. Vigelands verks masovn stansede senest sommer for mangel av kull. Industrieventyret var over, nesten før det hadde begynt. Peder Mørk døde i 1813, og ingen av hans etterkommere klarte å få sving på det økonomisk skakkjørte selskapet. 20 år senere ble Vigeland Brug kjøpt opp av handelshuset Samuel Otto og Co. i Kristiansand. Fra den sveitsiske alpebyen Glarus hadde Samuel Otto kommet til Norge i 1759. Han etablerte seg i Kristiansand og startet manufakturforretning her på hjørnet av Holbaksgade og Tollbogada. Kaspar Wild, som også kom fra Sveits, ble ansatt hos Samuel Otto og Co. i 1810. Kaspar var en energisk mann, og i 1834 kjøpte han opp det kriseramma sagbruket som var igjen på Vigeland. 6 år senere ble Kaspar Wild eneeier av handelshuset Samuel Otto og Co. Her i Vestre Strandgade 24 står fremdeles den gamle staslige bygningen fra 1700-tallet, som var forretningsgården hans.
Samuel Otto og Co. var på den tida byens største skatteyter og drev med trelasteksport, skipsbyggeri og redervirksomhet. Kaspar Wild var raus med de trengende, men som forretningsmann var han hard og tjente gode penger på handel med bøndene. På Vigeland investerte Kaspar Wild i sagbruket, som på den tida var amtets største. Materialene fra sagene ble sendt i renne ned til ei brygge utenfor hovedgården. Her ble de bunta i store flåter og fløta ned til byen. Også Vigeland gård gikk gjennom store endringer under Kaspar Wild. Han lot de gamle og sterkt forfalne bygningene som var igjen på Vigeland rives for å bygge et nytt hus. På midten av 1800-tallet sto den flotte Sveitservillaen på Vigeland ferdig som en av de første bygningene i denne stilen her i landet. I 1852 trakk Kaspar Wild seg ut av forretningslivet og overlot driften av selskapet Samuel Otto og Co. til sin halvbror, konsul Johan Henrik Wild og nevøen Max. Hovedgården ville han beholde som sommerhus, men han døde dessverre bare 2 år etter at det flotte huset sto ferdig. Men Wild-familien skulle fortsette å drive selskapet Samuel Otto og Co. og Vigeland Bruk i flere tiår fremover. Og konsul Johan Henrik og hans nevø Max satte spor etter seg i Kristiansand. Johan Henrik kjøpte hele Fiskertangen og fikk reist Myren gård til sin elskede kone Mathilde Benneke. Eiendommen i sveitserstil er fremdeles praktfull, og på Fiskertangen finner vi ei gate som er oppkalt etter konsul Wild. Max Wild var den neste eieren. Han og hans kone fikk ingen barn, men de skjenka en skole til Kristiansand. Den lå opprinnelig i Vestre Strandgade, men i 1958 ble skolen flyttet til Lund og fikk navnet Wilds Minne skole. I 1882 var det enda en ny Wild som overtog firmaet og Vigeland Bruk. Max Wild junior var nevøen til den første Max. Han ble kjent som en redelig mann, men interessen for Vigeland Bruk var synkende. I 1886 prøvde han å selge Vigeland Bruk til Kristiansand kommune til en svært lav pris. Men kommunen takket nei. Ifølge historiebokforfatter Arne Krogstad skal Max Wild ha reist seg i et herreselskap i Kristiansand og sagt: «I dag har jeg tilbudt Kristiansand kommune Vigelandsfossen for 80 000 kroner. Vil de ikke ha den, kan de bare kysse seg.» En hyggeligere begivenhet knyttet til Vigeland i denne perioden er kong Oskar IIs besøk på Vigeland 20. juli 1891. Det var i anledning Kristiansands 150-årsjubileum som by at kongen satte av en dag til å besøke Vennesla. I en Kristiansandsavis er besøket beskrevet slik: Umiddelbart etter ankomsten til Vigeland gikk man til fossen, hvis mektige skjønnhet nu under den høye vannstand beundredes av kongen fra flere fremspringende punkter ved bredden. Alle sagbruk var i gang. Ledsaget av grosserer Wild gikk kongen ned til en fiskeplass hvor han fisket en laks. Fangsten hilsedes med hurraer, og laksen ble brakt til byen for at nydes av den kongelige fisker. Etter fisketuren ble en bedre middag inntatt i spisesalen oppe. Det var både taler og god mat. Ifølge referatet var det et hyggelig måltid, og det er med bakgrunn i dette selskapet at rommet i dag har fått navnet Kongesalen. Etter at Vigeland hadde vært i sveitsisk eie i over 100 år, var det en engelsk familie som fattet interesse for eiendommen og sagbruket ved elva. John Clark Hawkshaw var en anerkjent britisk sivilingeniør og millionær med stor interesse for laksefiske, sommerfugler og vannkraft. Dette var nok noen av grunnene til at han ønsket å kjøpe Vigeland. Men det var motstand i Vennesla mot kjøpet, og Vigelandskomiteen ønsket heller at Kristiansand kommune skulle kjøpe Vigeland for å utvinne elektrisk kraft til byen.
Men formannskapet og bystyret stemte imot å kjøpe, så John Clark Hawkshaw ble likevel eier av Vigeland i 1897. Hawkshaw gikk raskt i gang med en stor modernisering av bruket. Nye dammer, en ny liten kraftstasjon og et stort moderne sagbruk og høvleri ble satt opp i stedet for de gamle sagene. Vigeland ble moderne og framtidsrettet, men det ga likevel ikke store inntekter. Hawkshaw var en ivrig tilhenger av vannkraft, og han så muligheter for ny industri ved fossen. I november 1900 ble Vigeland aksjeselskap med Hawkshaw som en av hovedaksjonærene etablert. Siden Hawkshaw bodde mesteparten av tida i England, hadde han behov for en bestyrer til sin virksomhet her på Vigeland. Og her kommer en ny Peder Mørk inn i historien. Han var oldebarnet til den første Peder Mørk som eide bruket 100 år tidligere og som etablerte jernverket. Mørk var kaffegrossist i Liverpool da han ble kjent med John Hawkshaw. Han var også enkemann og far til 6 barn. Han tok med seg sine 6 barn og flyttet hjem til Norge for å ta jobben som bestyrer på Vigeland. Her ble det bygd en direktørbolig som han og familien flyttet inn i. Da Peder Mørk døde 8 år senere, var det sønnen Jakob Mørk som overtog bestyrerjobben. Han var bare 22 år og hadde også ansvar for 5 yngre søsken. I 1911 fikk han stilling som administrerende direktør, og det var hans stilling helt til 1948. Utover på begynnelsen av 1900-tallet ble det stadig mindre tømmer i elva og mindre arbeid på sagbruket. I 1906 bestemte Hawkshaw seg for å legge om driften. Han ville bygge ut fossen og bruke kraften for å produsere aluminium. Året etter etablerte han et selskap i London, The Anglo-Norwegian Aluminium Company. Dette selskapet bygde kraftstasjonen og aluminiumsfabrikken på Vigeland, som ble den første store aluminiumsfabrikken i Norge. Det var sveitsere og franskmenn som sto ansvarlig for selve byggingen av fabrikken. Og dette var ett av mange eksempler på utlendinger som kom til Vennesla på grunn av den aktive satsingen på industri i bygda. I dag tenker vennedølene på navn som Reber, Liebermann, Fredvall, Larsson, Jäger, Knobel, Tambini og Benitez som typiske vendølske navn. Men mange av de stammer opprinnelig fra innvandring knyttet til Vigeland Bruk og andre store industribedrifter. Men dessverre gikk det trått for aluminiumsfabrikken på Vigeland. Først var oppstarten av produksjonen krevende, og så ble den rammet av dårlige konjunkturer, streik og vansker med ovnsdriften. John Clark Hawkshaw satt med stor gjeld etter etableringen, og etter betydelige tap de første årene bestemte han seg for å trekke seg ut av bruket. Men han ville gjerne beholde hovedgården og fiskerettighetene. På tross av at han som utlending egentlig ikke hadde rett til dette, klarte han å få en avtale med AS Vigeland Bruk som ga en disposisjonsrett til eiendommen. Takket være denne avtalen kunne familien Hawkshaw fortsette å besøke Vigeland hver sommer og bruke hovedgården som et feriested hvor de kunne fiske laks og leve tett på naturen. Da John Clark Hawkshaw døde i 1921, var det sønnen Oliver som overtok bruksretten. I løpet av årene Hawkshaw-familien ferierte på hovedgården, var det en trofast gruppe med lokale som arbeidet for dem. Den første forpakteren av gården i denne perioden het Andreas Grønvoll, og dette huset ble oppført som bolig for han. Huset kalles fremdeles for Grønvoll. En av de som hadde ansvaret inne i huset var Signe Olsen. Hun var husbestyrerinne på Vigeland i en årrekke. Hun bodde i huset også om vinteren når huset ellers stod tomt. Den engelske familien satte stor pris på henne. Det var ellers ikke så mye Hawkshaw-familien hadde med vendøler å gjøre. De holdt seg for seg selv når de ferierte på hovedgården. Unntaket var de som rodde når engelskmennene skulle fiske laks. En av de var André Tambini. Hans sønn Angelo var allerede som ung gutt med sin far og rodde for engelskmennene.
I 13 år hadde Angelo dette som sommerjobb. Når vi rodde engelskmannen, som jeg kalte det, så skulle vi skulle være klar over på hovedgården. Det var 2 båter, 2 mann i hver båt. Og jeg rodde sammen med min far. Du skulle jo være, særlig opp under fossen, måtte du være nok så kjent med for strømme og fiske. Så det at da måtte vi hente årene og hoven og alt, og så lå det en båt opp og en båt nede. Du vet, du kan ikke sammenligne elva nå også som hun var den gangen. For det hendte jo vi fikk på laks, så måtte vi gå utfor, som jeg sa, utfor draget her, rett der her. Og da var det jo svære bølger og sånn, så da, de likte ikke det nå, men gikk laksen, så måtte vi gå med. Så var det jo da fiskerne som måtte da få opp båten igjen, så vi hadde 5 kroner kvelden for den jobben. Og det gikk sånn, ja, det gikk hen imot 2 timer mest. Men selv om Angelo arbeidet for engelskmennene, var det lite han hadde kontakt med de ellers. En av hovedgrunnene til det handlet om språk. Nei, jeg kan jo ikke et ord engelsk i dag, så det hendte at de engelske bondene kom rundt, de var ute og gikk stranda og sånn, at de kom og kunne komme. De var helt hjemme der med oss, men vi kunne jo ikke prate med dem sånn. I 60 år og 4 generasjoner var det familien Hawkshaw som disponerte hovedgården. Men det var også en rekke andre hus og bygninger som tilhørte bruket. Helt siden Peder Mørk anla jernverket i 1785 hadde bedriften tatt ansvar for å bygge boliger. Eiendommen Furuli og andre boliger ble reist for direktører og funksjonærer, men ledelsen så også behovet for å bygge boliger for arbeiderne. Fra 1908 fram til 1914 ble 10 tomannsboliger reist på østsida av jernbanelinja. Husene var rødmalte, bygget i sveitserstil og fikk tilnavnet Rødbyen. Trine Åse Tveit har bodd i Lillesand i mange år nå, men barndommen sin hadde hun i Rødbyen. I likhet med de andre barna i området hadde hun en pappa som jobbet på fabrikken. Altså det å bo her i Rødbyen, jeg vet ikke om det var noe sånn spesielt. Vi visste ikke så mye annet, for vi var jo små, ikke vel? Og det var liksom det som var vanlig for oss. Og vi hadde egentlig alle våre lekekamerater her. Så jeg vet ikke om det var et spesielt rykte for akkurat at dette var en god plass å bo, men vi opplevde det som en veldig trygg og god plass å være. Huset sitt arkitektur tror jeg ikke vi tenkte på. Det var en arbeiderbolig. Så jeg tror ikke mine foreldre heller var så veldig bevisst på det, men jeg kan huske det var veldig sånn, det var de fine vinduene. Altså det husker jeg, det var mye lys inn i stuene våre. Så det er en ting kanskje, men ellers så tror jeg ikke de brydde seg så veldig mye på det arkitektoniske. Nei, det tror jeg ikke. Fra 1913 til 1914 ble enda flere boliger satt opp. Dette var 11 hus med 4 leiligheter i hver. Disse fikk navnet Kvitbrakkene og var svært moderne da de ble bygget, blant annet med innlagt vannklosett. Alle disse boligene var viktige for å sikre arbeidskraft på bruket på Vigeland. I 1997 ble den siste av hvitbrakkene revet for å gi plass til en matbutikk. I 1895 ble det bygd et eget skolehus på Vigeland. Ordningen med bruksskole bestod på Vigeland helt til 1943, men skolebygningen fortsatte å være i bruk helt til den nye skolen på Moseidmoen sto ferdig i 1953. I nesten 30 år ble all produksjon på Vigeland bruk kjøpt opp av The British Aluminium Company i London. Det var ennå ikke marked for aluminium i Norge, så bedriften var avhengig av eksport til Storbritannia. I perioden fra 1917 og fram til 1940 ble bedriften utfordret av en rekke hendelser. Det var flom og brann, det var mangel på vann til kraftstasjonen og råvarer til produksjonen. Det var spanskesyke, og det var streiker, og bedriften ble rammet av konjunkturer ute i verden. I perioder var det oppsigelser,
men ledelsen prøvde så godt det var mulig å holde de som var familieforsørgere i arbeid. Ja, min far jobbet i alle år på Vigeland. Så det at, og i den dårlige tida så kunne det jo være vanskelig, for det at de var jo så avhengig av vann. Da var jo ikke Otra regulert som hun er i dag. Så det at mange ganger på vinteren, hvis det ble lite vann, så måtte de gå hjem, og da måtte de jobbe rundt på Drivenesveien, som vi kalte det, over til Ørebø, og liksom sånn jobb. Det var nok mye fra hånd til munn. Jeg tror nok det. Å jobbe på Vigeland var hardt og varmt arbeid, og det var også hardt for helsa. Etter at flere av arbeiderne pådro seg halsinfeksjoner og luftveisplager, fikk lidelsen kallenavnet Vigelands astmaen. På slutten av 30-tallet ble fabrikken pålagt å ta forhåndsregler som kunne fjerne de skadelige virkningene. Nøkkelen til å utnytte Vigelandsfossen var dammene. De første dammene var skråstemmer som var knyttet til sagbruket. Men John C. Hawkshaw fikk bygget 3 nye nåledammer for å utnytte kraften i fossen bedre. Dette var en tungvint og farlig arbeidsplass for damvokterne. De 5 meter lange plankene som sto på skrå ned i bunnen av elva, måtte fjernes når vannstanden økte. Angelo Tambini vokste opp på andre siden av elva, og noen ganger måtte han også hjelpe til på nåledammene. Jeg kan huske jeg ble hentet første juledag. Vi måtte i huet ha. Det var så vidt med rokk og rive. Elva vokste fort. Så det at da gikk det unna. Og de lange plankene så heiste vi de opp i talje, og så måtte vi bære de i land på det var 4 sånn 5-tommes planker som du gikk på. Så en kjetting som hang sånn. Så det at de skal være glad for de har fått moderne stemme nå. I 1927 ble det bygd en valsedam, men fortsatt var det nåledammer både i Østfossen og Vestfossen, helt til de ble byttet ut med nye helautomatiske valsedammer som sto ferdig i 1956. Da var damvokternes tid over på Vigeland. Da tyske styrker angrep Kristiansand 9. april 1940, stanset arbeidet på Vigeland opp. Men det varte ikke lenge. Tysk krigsindustri hadde et stort behov for metaller, og Vigeland Brug ble pålagt å produsere aluminium til eksport til Tyskland. Allerede 29. april ble arbeiderne beordret tilbake på jobb. De hadde egentlig ikke noe valg, hverken ledelsen eller arbeiderne på Vigeland. Det var liten tvil om at okkupantene ville bruke tvang for å holde produksjonen i gang. Selv om det var krevende, fortelles det at ledelsen og arbeiderne la uenigheter om lønn og arbeidsforhold til side, og at ledelsen gjorde det de kunne for å hjelpe arbeiderne gjennom denne perioden, som var preget av knapphet på det meste. Da krigen var over, var den gamle aluminiumsfabrikken på Vigeland blitt for liten og umoderne. Det var også stor mangel på råstoff. Produksjonen stanset opp, og de fleste mistet jobben. Men de britiske eierne nekta å gi opp. Kort tid etter at freden kom, besluttet de å starte opp produksjonen av Super Purity aluminium. Hele 1947 ble brukt til ombygging og omlegging av produksjonen, og i august 1948 ble de første nye ovnene startet opp. Mot slutten av året var det 85 ansatte på Vigeland. I 1948 var også året da det skjedde et direktørbytte på fabrikken. Jakob Mørk hadde sittet i direktørstolen helt fra 1911. Nå var det Venneslamannen Jakob P. Solheim som overtok. Endelig var det en av Venneslas egne som satt helt på toppen i administrasjonen. Fram til det så har det vært mye utlendinger. Det har vært engelskmenn og sveitsere, og stort sett folk som ikke hadde tilknytning til bygda, som hadde vært her, og det hadde nok skapt en viss avstand. Det å få inn en vendøl som hadde sine aner her, var positivt. Etter oppstarten i 48 med Super Purity aluminium så produserte de litt forskjellige ting.
De produserte eksempelvis skipsanode, og de produserte veldig mange ting som var blanke. Vi har alltid fra militærdistinksjoner fra Ghana, altså knapper som var veldig blanke og fine, til engelsk teservis i superblanke og høypolerte aluminium. Så det var de første produktene som ble brukt her fra Vigeland. Vi er kommet til 1970, og kraftstasjonen på Vigeland har vært i drift i 60 år, nesten uten stans. Det er tid for en oppgradering. De britiske eierne gikk i kompaniskap med Tysklands største aluminiumsprodusent, og sammen dannet de det nye selskapet Vigeland Metal Refinery AS. Selskapets formål var produksjon av høyrent aluminium og andre metaller og elektrokjemiske produkter. Takket være nye eiere hadde selskapet nå mulighet til å bygge ny kraftstasjon. Den nye kraftstasjonen som ble bygd i 73 betydde jo mer stabil produksjon av strøm til fabrikken. Og det var jo en forutsetning for å kunne fortsette å holde på her på anlegget. 70- og 80-tallet var jo sterkt preget av store svingninger. Det var mye konjunktursvingninger, altså svingninger i markedet fra veldig bra tid til veldig dårlig tid. Så det preger nok aktiviteten her. Mye reduksjon i bemanning og generelt tøffe tider. Helt siden 50-årene hadde utslippene fra industrien i Vennesla gått sterkt utover vannkvaliteten i elva, og dermed ble det også mindre laks. Dette merket også sommergjestene på hovedgården, og når fisken var borte, forsvant også interessen for stedet. I 1961 solgte familien Hawkshaw eiendommen tilbake til Vigeland Bruk. Dette ble starten på en periode med forfall. Vigeland Bruk hadde ikke bruk for bygningen. Alt inventaret ble solgt, og i nesten 30 år sto den stolte og staselige bygningen tom og forlatt. For folk i Vennesla representerte hovedgården noe fremmed, noe de ikke hadde noe forhold til og ikke kunne identifisere seg med. Huset var en fremmed fugl i bygda, og selv om det var fredet av Riksantikvaren, var det nok mange som helst bare ville brenne det ned. Men i 1984 fikk det nye kulturstyret øynene opp for mulighetene på hovedgården og satte i gang arbeidet med å få til en restaurering. Og det var i grevens tid. Ja, det så ikke ut. Det hadde mer eller mindre stått tomt siden de engelske. Mer eller mindre. Så det var ikke møbler, det var ingenting. Det lå noen gamle båter inni der som vi fisket med, og det så ikke ut. Ved hjelp av et spleiselag med offentlige og private midler, samt en idealistisk dugnadsgjeng, ble eiendommen sakte, men sikkert satt tilbake til sin fordumsprakt. Og noen overraskelser fikk de også, særlig oppe i kongesalen. Mens vi gikk der og surret og sveiv og fant ut noe nytt hver dag, så fant vi ut at de var malt, alle veggene. Hvert parti var malt. Og da kom Riksantikvaren inn og så sa dette her må du ikke røre, sa han. For det er så unikt, det som du ikke kommer frem til nå, at det må vi se om. Det er bare noen få mennesker som kan gjøre dette. Og jeg gikk og grubla på det der, og jeg kunne aldri holde fingrene vekke. Og så tok jeg med meg ei fil opp i den, og så begynte jeg å dynke på den tapeten. Og så da gikk det, da flasset han så lett da at og jeg tok et ganske svært stykke, vet du, Krokstad kom, han stod bare og måpte. Og plutselig så kom Riksantikvaren. Og så han den veggen der jeg hadde vært og pelt, og så sier han, og hvem er det som har gjort det, sa han. Ja, jeg kan ikke nekte for det, sa jeg, det er meg som har gjort det. Så jeg får bare ta den straffa det er fair. Ja, vet du ikke at det er bare 2-3 personer som får lov til å gjøre dette, sa han. Men hvordan gjorde du, sa han. Så forklarte jeg hvordan jeg hadde gjort. Ja, da har du gjort riktig, sa han. Ja, da er det en til som kan det, sa jeg. Så jeg slapp ut på det. 20. juli 1981 var det endelig klart for en feststemt åpning av den nyrestaurerte hovedgården.
Samtidig markerte dagen at det var 100 år siden kong Oskar 2. spiste middag i kongesalen. Siden 1991 har hovedgården og løa blitt en viktig del av den vendølske identitet. Her feires sankthans, og her feires bryllup og konfirmasjoner. Etter at løa brant ned i 2017 er et nytt bygg skreddersydd som festlokale satt opp. Også på bruket har det skjedd endringer. I 2013 ble Vigeland Metal Refinery kjøpt opp av Norsk Hydro. Prosessen som skjer ved Hydro Vigelands bruk er at vanlig aluminium smeltes om og renses. Det raffineres. Dette aluminium som kommer inn til oss, det har 99,5% renhet. Når det går ut av fabrikken, så har det 99,999% rent. Det er noe vi har holdt på med helt siden 1948, og har utviklet prosessen hele veien mens vi har holdt på. Og er nå ganske alene i verden om å gjøre det i denne målestokken og på denne måten. Totalt så anser vi at vi har om lag 80% av verdensmarkedet, og pleier ofte å si at 80% av alle mobiltelefonene i verden, de inneholder aluminium fra Vennesla. 400 år etter at menneskene oppdaget at vannet kunne temmes, drive maskiner og skape kraft, renner vannet fremdeles i elva, tusenvis av liter i sekundet. Krafta skaper fremdeles arbeidsplasser, laksen er tilbake på sin vei opp elva, og menneskene jakter fremdeles på den.